I dette tipset skal du få se hvordan du tildeler tid I kalenderen din direkte fra e-posten din I nye Outlook. Et smart tips som du kan spare mye tid på, så ikke gå glipp av denne. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan opprette en kalenderoppføring rett fra en e-post I nye Outlook. Ja, de fleste møter oppstår på grunn av en eller annen e-post som du mottar I innboksen din. Noen ber om et møte, eller noen sender deg en oppgave som krever et møte. Det kan for eksempel være en kunde som sender deg en forespørsel, som igjen trigger et møte internt for å diskutere løsningen. Ja, listen lang over det som kan trigge et møte eller en oppgave som du må gjøre. Det akkurat denne prosessen som Microsoft ønsker å forenkle for deg. Ja, nå slipper du å opprette en egen kalenderoppføring og så overføre innholdet I e-posten. Som alltid det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å åpne opp Outlook slik som dette. Dersom du synes at Outlook ser litt rar ut I forhold til den du har, ja, så det fordi jeg den nye versjonen av Outlook. Ønsker du å prøve den du også, det bare å huke av for denne innstillingen, nye Outlook. Da kan du prøve ut den nye versjonen av Outlook og kjapt gå tilbake igjen dersom du angrer deg. Men før vi setter I gang med å lage kalenderoppføringer, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan starte med å klikke her på oppgaveikonet helt øverst på Outlook-menyen. Dette gjør du for å trylle frem Microsoft To Do og kalenderlisten med alle dine oppgaver og kalenderoppføringer. Ja, kanskje ikke du var klar over at du har dette tilgjengelig rett fra Outlook med bare et enkelt klikk. Stilig, ikke sant? Dersom du allerede var klar over det, kan du klappe deg selv litt på skulderen og motta velfortjent anerkjennelse fra kollegaene dine. Nå tar du tak I e-posten din med venstre musknapp og drar hele e-postmeldingen med hud og hår bort til oppgavevinduet til høyre. Helt til slutt slipper du e-posten her på vinduet som utheves. Legg til som et arrangement. Nå du nesten klar. I det neste vinduet vises oppgaven som en ny kalenderoppføring. Alt du trenger å gjøre å fylle ut når du planlegger å utføre oppgaven. Som du kan se ligger all informasjon fra e-posten tilgjengelig I kalenderoppføringen. Kanskje du vil legge til litt informasjon I meldingen. Når du fornøyd med dato og sted, så klikker du her på lagre. Og her ser du resultatet. Du har nå bare med 3 klikk opprettet en kalenderoppføring der du automatisk har fått med deg all informasjon fra e-posten. Tøft, ikke sant? Klikker du deg inn på kalendervisningen I Outlook, så ser du naturligvis at oppføringen du har laget fra e-posten også ligger der. Smart, ikke sant? Så nå gjenstår det bare å gjennomføre oppgaven, og det kanskje ikke like enkelt som å lage den. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.